このね、du glemte? Drikke. Det gjør du midt på broa. Ja, nå kan du kjøre. Ja, men det bare kø allikevel. Hallo! Nå må du ta over det. Ja. Oi. Hvor skal vi nå, Morten? Jeg tror vi skal til neste. Jeg hadde ikke vært på havet, så hadde du vært i Danmark. For de prater veldig rart ned på deg. Så på lista. Ut til Farsund. Hvis jeg finner lokalen her, skal du prøve å oversette hva han sier. For det er nesten sånn blanding av dansk og sørlandsk. Nei, da står det opp da. Det er fint ute der. Det er fint der ute. Skal jeg dumme ut? Du får ikke alle for deg selv. Ja. Nei. Jeg kommer til første køen da. Jep. Gå med flere. Jeg har ikke dårlig tid, begynner ikke på en sånn etter meg da. Voilà! Drivers, Guillaume de Ridder and Hei, da er det dagbok igjen. Da er vi her på lista for alle. Hva skal vi kjøre i dag da? Så dere to filmer. Så det var dagboka for i dag. Jeg filmer litt, jeg jo. Vi er på startnummer da, sånn at vi vet hvem vi er. Jeg tror alle kjenner igjen bilen. Ja, vi må holde å starte om.
så er vi ikke noen her I jordeboka sånn for rallycrossen da. Sånn litt bølger, det ikke noe faen. Nei. Da skal vi brukes, da skal vi rett fra en bulk. Drar av veien her, så står det, da får ikke en hjulaster som drar opp. En regel her nede så det mobilgran som kommer og drar opp. Jeg trodde på Sørland. Det trange veier og fjell og fjord og grøfter der. Låto. Så du ljuger om da? Mobilkraner som drar opp her, ikke som rallycrossen. Ja. En hjulaster. Da, her ser vi hvem vi Oi, sånn, da var jeg nesten på uansett.
Det var sånn dro på mot deg. Jeg fikk til å si den. Ja, men, ja. Ta på deg, du. Teknisk er bak der. Den er kald. Gjennomkjøring. Må vi stoppe og ta utsiktsfilm. Hei, Tom! Hei! Hei! Hva gjør du? Jeg vlogger. Og Tom setter opp stillkamera. Jeg har finnet en kompis. Det en gris. Se på den. Kom igjen nå. Så Martin, hvordan har det gått i dag? Jeg ble sjokk at det var dump der jeg hadde vært stump. Måtte du drikke? Hvorfor var det stump da? Hæ? Her er Price. Hæ? Ja! Hva er det jeg prøvde å si i går? Hvordan har det gått i dag? Pipa. Hæ? Hvordan har det gått i dag? Det har gått bra. Vi har hel bil. Det er ikke noe bra tider der, ikke? Er du så nøye på det? Nei. Vi fikk jeg blokket i en bil som hadde rullet foran oss, og stod der og dyttet. Jeg kjørt rally i dag, og så stod jeg og dyttet rallybil for å få komme forbi selv. Flott, nei, jeg skal forbi. Og du da? Jeg har filmet. Ja, det er kjempegøy. Jeg kan stå der neste år også. Ja, det blir å kjøre her nede igjen. Det er bare å komme flere fra Østlandet nede over til Sørlandet og kjøre også. Når sørledningene kommer oppover til oss, så får flere komme nedover også. Som dere ser, er det fint her. Der er redningsskjøtt da! Nei, jævla fint her. Det er det. Det er til og med kjøpesenter her. Ja, og Price Club! Helt opp jorda.